Tusen hjertelig takk for applaus. Oddemann, han lette opp gitaren sin fra loftet for 2-3 måneder siden. Han måtte jo kjøpe strenger, og det gikk jo nok en måned før han var i byen, så han fikk kjøpe strenger. Dette synes jeg var veldig bra. Dere skal være med på øvingene. Så var vi et av de få bandene den gangen som hadde med oss blås. Det var jo selvfølgelig lenge før Chicago og Blood, Sweat & Tears, dette her. Men oss hadde med vår egen blås, lille Chicago, vi som er en Aslak. Den gangen spilte han trompet, men nå er han vokse. Så han er da trompeten og se. I likhet med kroppene våre så vekser det meste. Da tenkte jeg på instrument. Men i alle tilfeller så var det da i disse dagen trompetist i Norge som heter Finn Eriksen. Han hadde en melodi som heter Lappland, som gikk som en landeplage. De fleste av dere husker noe sikkert. Og Aslak, vær så god, da skal vi gå i gang med Lappland. Thank you.
Aslak Vallehaug. Men vi drista oss til på slutten når vi spilte der også å synge, for Beatles var jo kommet. Og i 64 når vi holdt på hei, 35 kilo siden og 38-39 år kan det bli nå, så hadde vi noen Beatles-låter. Vi hadde Twist and Shout, vi hadde She Loves You, og vi hadde den som vi skal spille nå som heter I Should Have Known Better. Twist and Shout, den fikk en brå ende når vi spilte på realskolen sin fest oppe på festsalen på skolen på Valderøya. Når han Otterdal plutselig vakna ifra kveldsslumringa si og hører disse grusomme greiene. Han kom springende inn og brølte nå får det være nok! Og da... Dette var ikke musikk. Og det kan han vel kanskje ha rett i. Vi skal i hvert fall prøve. Tusen takk for oss.